Kom igjen. Hvor du? Mamma, hva gjør du her? Fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Vi kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det. Jeg og du, vi nødt å stoppe det. Hva har skjedd? Skal til deg? Nei. Vevar våger ikke. Jeg for verdifull for ham. Det kommer flere soldater. Vi må unngå dem. De burde bare dra. Hvor skal vi? Skynd deg! De her! Skynd deg! Vent! Jeg lekte fortsatt! Det kommer flere! Vi må dra! Nei, vi må finne ut hvor de oppbevarer. Ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut! Vi må stoppe dem for å produsere mer tungt vann. Vi kan ikke komme med. Vi må stoppe seg fra. Hva
snakker du om? Hvis du kommer her og tar ut på, vil ikke kaste opp mer tid. Gå! Vi møtes på brua. Then. Ah!
igjen. Lastebilene. Nå er det slags. Ikke en dråpe. Forstår du? Thank you.
What happened?